together. Let's leap into the night. Can't you see it? Bak meg her er leiren hvor alle sammen bor og holder til. Der foregår det massevis av greier. Alt som omfavner fest er vel egentlig det her stedet for. Så nå skal vi gå og ta en liten titt på hva som foregår der. Whenever you're lost inside, sail away with me, sail away with me. We're leaving the past. Og dette her, dere er... Det er gjengen. Det er gjengen. Det er drikkegjengen. Hvor er det dere er fra? Jæren, Nærbø og Brynne. Ja, Rogaland. Vi sier Rogaland. Rogaland, ja, det er nydelig. Ja, da får vi gå og se da, om det ble noe støtt. Ja, da har vi vært og tittet litt på et skilt som hang utenfor vogna di. Og da kom jo selvfølgelig spørsmålet, ble det noe støtt i går? Jeg fikk noe støtt, men det ble ikke noe ordentlig støtt. Ok, så det, ja, riktig. Men du har vært her hvor mange år? Forlastende, ja. 11 ganger. 11 ganger, ja. Jeg har god stemning, gode folk, og ja, mye bra. Hvem vil du oppfordre til å dra hit, hvis de ikke har vært der før? Alle. Hvis de ikke bråker. Ja. Takk skal du ha. Vær så god. Så vi håper det blir mer støting i kveld. Ja. Alt fra gårdsbesøk til fotballcup. Er det én ting landstevnen er kjent for, så er det tevlinger. Og det skal vi sjekke ut. Hvilket lag er det som sitter her, da? Nei, dette er Akershus. Er det dere som vinner hele turneringen, tror du? Satser på det, da. Prøv på det. For meg er det faktisk første året. Hva synes du så langt? Nei, det er jo knallvær og bra folk, så det er jo bare bra dette her. Her er det Gjensidig Cup, og vi har trafikkdelen, der det er bilkjøring og presisjonskjøring med bil. Ok, så her er det rett og slett de som er flinkest til å kjøre som vinner, da? Ja, rett og slett. De som har mest fokus på trafikksikkerhet og trygg kjøring, og som vet hvordan de skal håndtere bilen. Jeg står her sammen med Johan, som skal konkurrere i landstevnets kulturmønstringstevling. Og hva er det du har planlagt for oss i dag? Veldig vekt. En gang til, hva er det du har planlagt for oss i dag? Spennende. Dette her skal bli utrolig gøy å se på. Da står jeg her med Ronny, som jobber i Norsk Folkehjelp. Og hva er det dere egentlig gjør for noe her? Nå har vi leid inn her for å ivareta førstehjelpsberedskapen. Så vi plastrer en del småsår og gnagsår og slike ting. Og så er det selvfølgelig det som er fyllerelatert. Så det er rett og slett 5-6 ildsjeler som stiller opp og bruker tida si på å være med her? Alle våre folk er jo ildsjeler. Så vi er mellom 8 og 10 mannskaper på vakt hele tiden. Så har vi litt rullering, så nå har vi et par mann som sover, sånn at de er litt mer fit for fight til natta igjen. Hjertelig takk. Bare hyggelig. Da får dere stå på. Det här passar mig väldigt bra. Ja. Vi verkar vara glada människor som är redo för fest och som bara släpper loss och har kul. Det blir skitbra.